hyggelig at å se så mye folk komme hit, selv om jeg veldig konsentrert I det vi nå skal holde på med. Som sagt, mitt navn Ole Tolstad, og jeg betrakte meg vel en slags kulturarbeider. Jeg jobber på ganske mange felt, alt fra å være deltidsansatt på NTNU, Fakultet for arkitektur og billedkunst, til å drive med kulturprosjekter I Italia, og holde på med mange rare prosjekter her på USA. Tida flyr, folkens, men jeg må jo si at dette 62-63-prosjektet som vi nå bytte forestand, det har gått relativt fort. Så påminnelsen om at vi må være tålmodige og at vi også skal ta oss litt tid, det veldig viktig å ha oppe I hodet. For Britt og Andreas og jeg og noen av som jobber med disse tingene, vi veldig tålmodige mennesker. Vi jobber som Britt sier, vi jobber ganske hardt. Og så det fort gjort å glemme at vi må bruke litt tid og fordøye litt, og så har vi oss ikke minst, det vi sammen som skal gjøre dette. Vi har bare trykt på noen knapper og startet etter alt. Og når det gjelder 62-63-prosjektet, så det noe viktig for meg bare først å begynne med litt rande med rollene. Atelier Ilsvika som vi nå, det en enorm kraft som har støttet dette prosjektet fra første stund, når vi kom med den rare ideen for noen måneder siden. Men foreløpig det da vi enkeltpersonene som jobber I dette prosjektet, som I gåsehudene eier prosjektet da. Nå har vi da som sagt at Ilsvika I ryggen, og vi har Sør-Trøndelag fylke I ryggen, og vi har Trondheim kommune I ryggen. Så vi har en del støtte rundt omkring, som både sånn fast og litt sånn løse fisken, men foreløpig så det vi enkeltpersoner som kjører løpet. Og vi så utålmodige. De store forvaltningsorganene, de ikke alltid at de klarer å følge oss etter. Men det må vi jo klare å få på plass. Så først av alt takk til våre støttespillere, Sør-Trøndelag fylke og Trondheim kommune, og ikke minst da som sagt at Ilsvika. Så det jeg skal gjøre nå, å fortelle litt om hva slags krefter og potensial som ligger I dette fellesskapet vi har her på Ilsvika. Det gjelder både de enkeltkunstnere og de enkeltpersonene som jobber her, fellesskapet som sådan, hva slags felles tverrfaglige prosjekter som vi kan lære av som vi har gjort før, og en del andre ting som ligger I dette fellesskapet, som har noe med dette prosjektet å gjøre, som handler blant annet om de digitale mediene og internett. Det noe av vitsen med dette prosjektet, 62-63-prosjektet, at vi skal prøve å lage interaktive prosjekter gjennom ni land. Og jeg har prøvd å gå nå rundt I dette huset her. Vi vet nesten ikke hva vi holder på med, altså. Nå jeg nok en gang gått en runde og oppdaget nye ting som har med dette her å gjøre I forhold til hva slags kompetanse og hva slags prosjekt som driver seg på huset ved bruk av internett. Det helt fantastisk. Senest I går så fikk jeg en ny informasjon. Men før vi kommer så langt, som sagt, så skal vi prøve å gå gjennom litt om hva slags kapasitet vi har, og så til slutt så stille noen spørsmål om hvordan vi skal bringe dette prosjektet videre. Skal vi bli noe av I løpet av de 10 årene, kanskje.